Hjertelig velkommen til den siste filmspesialen i august, der vi har dette å by på. Fartsfylt drama i Gran Turismo. Carl Edvard har sett Vesbu. Og vi har vært på Amanda. Men aller først, Carl Edvard. Vi har jo vært på Amanda-utdeling. Det stemmer. Sammen med vår produsent og regissør Elias, som er bak kamera der borte. Det stemmer også. Og hvordan synes du at det gikk? Det var veldig skummelt, men først og fremst veldig gøy. Så jeg er veldig glad for at vi gjorde dette her. Og her er et gjensyn med hele vår opptreden på Amanda-utdelingen lørdag 19. august. Til å dele ut neste pris har vi fått inn noen som holder norsk filmbransje på tåhev. Gjennom sin filmspesial på Empo TV, en kanal av og med folk med utviklingshemming, anmelder de 5 filmer i uka og lager 47 TV-sendinger i året. Ta vel imot Anders, Carl Edvard og Elias fra Filmspesial! God kveld. Dere vet at de som hadde ansvaret med å klippe gigantfilmer som Cleopatra og Titanic, for ikke å snakke om Ringenes herrefilmene, fortjener en stor takk, for de må ha hatt en fritøn. Klipperne har en utakknemlig jobb. De jobber i mørket, og publikummet vet ofte ikke hvem de er. Sånn som Elias er. Han klipper alle våre filmsendinger, men det er fortsatt ingen som vet om han er. Så betyr det at jeg vinner pris nå? Nei, du er ikke nominert engang. Oh. Men de som faktisk er nominert, det er... All right. Vinneren i kategorien beste klipp er Thomas Grotmol for Thomas mot Thomas. Thomas vinner prisen for klippen av Thomas mot Thomas, hvor Thomas vil bevise eksistensen av multiverset. Og nå setter vi i gang med ukas filmer. Og først ut er Gran Turismo, som, foruten å dele navn med en av verdens mest kjente spilserier, er basert på en sann historie. Den unge gameren Jan Mardenborough bruker mesteparten av tiden på å spille nettopp Gran Turismo, et som han vil bli racerkjører. Sjansen byr seg når det populære bilspillet arrangerer en e-sport-turnering, for vinneren vil nemlig få muligheten til å kjøre en ekte racerbil. Men én ting er å sitte trygt bak en skjerm. Noe helt annet er å kjøre i full fart på en racerbane, for der finnes det ingen pauseknapp. I hovedrollene finner vi Archie Madekwe, David Harbour, Orlando Bloom og Gary Horner. Regi, Neil Blomkamp, aldersgrense 9 år. I'm sorry. You really think you're going to take a kid who plays video games in their bedroom, you're going to strap him to a 200-mile-an-hour rocket? It'll tear him to pieces. You can hate me now. It's not gonna work. The guys who race are elite athletes. But I won't stop now. Your kids are scrawny little gamer kids. Well, that's why you come in. Come on, let's go! Cause I can't stop now. Must be a new experience for you, moving your legs. You puked on my lawn. Ukens neste film, Vesbu. Foregår i en verden der sivilisasjonen slik vi kjenner den har gått under. Men likevel går livet nesten sin vante gang. Filmens aldersgrense er 12 år, og Carl Edvard, du har jo sett Vesper, og hva du har sett den? Det skal jeg fortelle deg nå. You won't believe what I found. What is this? Seeds. Vesper var en av de større overraskelsene som har vært i senere tid når det kommer til film. Riktig nok så blander den to forskjellige sjanger som er ganske interessante, nemlig postapokalyptisk science fiction. Det er ikke det at det er noe nyskapende med postapokalyptisk science fiction, men jeg har en forskjellighet for det, spesielt med spill som Fallout. Og så har jo også Mad Max gått litt mer inn, selv om det er mindre science fiction.
Det som gjorde Wesper så interessant var hvordan liksom hele verden minnet litt om noe fra A La The Road. Men så tok den også for oss ekstrem science fiction, litt sånn som nesten Star Trek eller Star Wars. Og kanskje et lite hint av Annihilation også. Så den blandet veldig mye forskjellige elementer, som var ganske interessant. Spesielt med at det var veldig gode effekter, veldig gode skuespillprestasjoner. Og mest imponerende alt, dette var faktisk ikke basert på en bok engang, så dette var et helt originalt manus. Den gjorde veldig mye riktig, og jeg likte universet den la frem, så var det kanskje der at kanskje en av tingene jeg savnet litt i Wesper var at jeg synes det kunne vært enda mer litt mer grusomt, og hva jeg mener med det at jeg synes den var litt for snill til å liksom etablere denne veldig tøffe, harde verden. Så det hadde vært enda mer interessant å se noe som kunne vært å se mennesker på sitt mer primale, kan du si. Mer overlevelse. Hvordan liksom den utviklingen av teknologien som vi ser så vidt kunne bli brukt mer, hvordan ville de som er på lavest av bunnskjeden bruke det. Så det var mye gode ideer her, og hvis det blir laget en oppfølger, noe jeg ikke har noe stor peiling på om det kommer til å bli, så kan dette her bli et veldig interessant univers. Ja, og terningkastet blir 4. Forrige lørdag var det, som tidligere nevnt, duket for Amandaprisen 2023, som var den 39. i rekken. Og her er noen av prisene som er delt ut. Prisen for beste norske kinofilm gikk til Ellos Atnu, La Elva Leve. Publikumsprisen Folkets Amanda gikk til Kampen om Narvik. Prisen for beste dokumentarfilm gikk til Brødrene Johansen. Amanda-komiteens hederspris gikk til Bente Bøssum. Prisen for beste kvinnelige skuespiller gikk til Ruby Dagnall for Den siste våren. Og prisen for beste mannlige skuespiller gikk til Pål Sverre Hagen for Krigsseileren. I 2000 ble vi kjent med et bokollektiv i 1970-tallets Sverige gjennom Lukas Moodyssons film Tillsammans. Nå er det ikke lenge igjen til oppfylleren kommer. For fredag 27. oktober er det duket for Tillsammans 99. Så ska vi se dagens punkter då. Rekrytering av nya medlemmar till kollektivet. Det går ju också ganska trögt. Jag må leva ut i 100 år. Hallå! Hallå! Grattis på födelsedagen, Göran. Var det vins? Ja, det var länge sedan nu. Det var, ja, vad kan det ha varit? Fan, vem är han? Jag vet inte. Vad har du inte bjuden? Jag måste bara säga att det är fullständigt fantastiskt det här. Vad säger ni? Kan ni inte bara flytta hit? Hela bunten. Ja! Och nu så ska jag onanera och tänka på döden. För det är det enda som hjälper. Och sen så blir det tredje världskriget och det ser jag fram emot. Anders, då är det tid med lite filmnytt. Tisdag ble det klart at den norske storfilmen Krigsseileren har blitt nominert til Nordisk Råds filmpris. Og hvem som får denne høythengende prisen vil bli klart tisdag 31. oktober, altså på selveste Halloween. Og med det så har du kun en ting å si. Takk for i dag. Og vi ses neste uke.